den der havre. Man går rymme. Det er kæft, det er kæft. Nej, er det fra Isak Sundman? Nej, frun. McIsak. Okay, okay, okay. Thank you. Tak skal du ha. Man kreker, man kreker. Hey, Rahuli, hey, Rahuli, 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 Rahuli. Hey, fairy tale, McFairy tale, McFairy, fairy tale. Hey. Det er norsk. Er du, er, skal du være norsk? Hey, Mac from the Brigger, how are you? Veldig bra. The Brigger, Mac, herrega. In the ground, greisen. Ja, jeg forstår deg nå. Ja, det. Ja, ja, takk. Ja, jeg håpet på at du skulle gi meg en kram. For da går, da forstår jeg. Makag. Ja. Makag. Makag, en gang. Å, ja, du er makag. Makag. Ja, ja, ja. Gregler! Men du, hils Schulman da. Ha det bra. Merke! Hils, og det, da skal jeg... Hva? Hvem var det?